Takk, gode president. I går så fikk vi høre partileder Jonas Gahr Støre kritisere regionreformen, og han karakteriserte det som et makkverk. Og det er flere her i dag også som har kritisert regionreformen og kommunereformen. Men hensikten med regionreformen er å styrke fylkeskommunen som en regional samfunnsutvikler, og det er en viktig oppgave. Å møte utfordringene i samfunnet på en god måte er tett knytt til regional og lokale strukturer. Nye oppgaver er også en del av dette, men like viktig er det å styrke samarbeidet mellom fylkeskommunene, stat og andre regionale aktører som har oppgaver som er viktige for utviklingen i ulike deler av landet. Regionreformer er på ingen måte ferdig. Endringer kommer. Blant annet så har regjeringen oppnøyd et ekspertutvalg etter anmodningsvedtak her i Stortinget, som vil bidra til ny oppgavefordeling mellom stat og fylkeskommuner, og kanskje kommuner. Uansett hva enkelte måtte mene om de ulike reformene, så har vi alle et ansvar for at fellesskapets ressurser blir forvaltet best mulig. Det handler om best mulig velferd for hver krone, sa statsminister Erna Solberg tidligere i dag. Å karakterisere dette arbeidet som flertallet her på Stortinget har vedtatt som et makkverk, tjener ikke saken. En stadig større del av befolkningen bor i distrikter, i tettsteder og i byer av ulike årsaker. Skal kommunene og fylkeskommunene lykkes med å utvikle gode og attraktive og levende distrikt, tettsteder og byer, så må de ha rammevilkår som gjør at det er mulig. Det handler om at vi legger til rette for de gode løsningene lokalt. Og da må kommunene ha reell fridom til å prioritere og organisere sin drift og oppgaveløsning ut fra lokale behov og forhold. Og vi må være forsiktige med å diktere bemanningsnormer, øremerking, lovfesting, individuelle rettigheter og lignende, som hindrer heilskapelige lokale prioriteringer og løsninger. Innbyggerne må, gode president, få kunne utvikle sin region og sin kommune i utgangspunktet i lokale og regionale fortrinn og ressurser og behov. Vi trenger godt lokalt selvstyre, vi trenger lokal rådrett, og vi trenger sterke kommuner og regioner. Det forutsetter også endringer i kommunestrukturen i tida som kommer. I kommuneproposisjonen for 2019 som kommer til våren, så vil regjeringen, slik jeg oppfatter det, komme nærmere tilbake igjen til hvordan dette arbeidet i endringer i kommunestrukturen kan legges opp. Og gode president, vi er godt i gang, vi er startet, men dette er på ingen måte et makkverk med så langt som vi er kommet, hverken på region- eller kommunenivå, slik enkelt er tatt ordet for. Det er en god start, og dette skal bli kjekt å følge opp i det videre arbeidet. Takk, president.